Ok, så i dag skal vi ta Jolka sykt lettis. Akkurat nå så har jeg en minnepinne i hånda, og på den minnepinnen her så er det noen få filmer som jeg har laget. Dette er da starten av karrieren min, når jeg startet så å si med å redigere videoer. Jeg redigerer veldig mye forskjellig, og det er veldig mye artig som jeg ønsker å vise dere i denne videoen her. Dette er da Fredrik tilbake liksom i 2011 eller 2012. Jeg tror i hvert fall 2011. Ikke helt sikker på det, men jeg skal ta og sjekke etterpå. Men nå skal jeg ta opp den her forbannet minnepinnen i PC-en. Og så tar vi bare og kjører på. Ok, så da er minnepinnen inn i PC-en, og nå ser jeg her det at det er en god del filmsnutter, og det er faktisk sånne enkle bilder også. Så den første videoen som jeg er veldig gira på å vise dere, det er da en film som heter Minififf, som ser for Mini Fredrik Isak film. I barndommen så var jeg veldig mye sammen med naboen min som heter Isak, og vi laget ekstremt mange kortfilmer, og da bruker vi å kalle dem Mini, og så på en måte litt sånn forkortet navn da. Så den er kjempegira på å vise dere. Jeg husker at jeg var ekstremt fascinert over greenscreen-effekter og generelt Black Ops sine sanger, så vi kan bare ta og se den som heter Minififf. Så starter vi den her nå. Og her får dere se meg. Her har vi Fredrik tilbake i 2011 med langt hår helt til nakken. Å fy flate, hei lille lille Fredrik. Med plastikk, eller med papirvåpen og overeksponert film og herregud, alle lydeffekter er med og hele pakka. Du ser, der er faktisk Isak også. Herregud, det forandret seg mye, forandret seg kjempemasse. Og så har vi meg til slutten her, ja. Det tok faktisk en hel lag å lage, altså. Det tok ekstremt lang tid å lage det der. Helt utrolig. Det er ikke så veldig mye heller, men det er veldig mye color grading, og black bars er jo med, og vi har jo skuddeffektene og hele pakka der. Ok, så da er vi over til neste video, hvor det er en film som heter Mini Brede. Her er da lillebroren min som er med, som heter da Brede. No. Shit, så den er jeg veldig spent på. Den her husker jeg veldig masse også. Skal vi se, der kommer den ut, ja. Og så, shit, nå så kommer den og smiler til kameraet med den største glise. Han noen gang sikkert kan gi meg den her, må bare ta og se den også. Så har liksom da skikkelig grader, skikkelig color grading. Kvaliteten er jo helt rev bare her også. Kvaliteten er jo super dårlig, men det har jeg svært med å si. Fredrik er utrolig liten her, jeg vet ikke hvor gammel han er. Han er sikkert noen sånn 6, 7, 8 år eller noe sånt. Rundt der. Dette er tross alt 6 år siden av det filmet og laget, så det er utrolig lenge siden. Men utrolig å se tilbake. Utrolig hvor fascinerende jeg var over det her Black Ops soundtracket og hele fakka. Her er også en film som heter Mini Martin, hvor jeg har med en søskenbarn mitt. Jeg har to søskenbarn som er tvillinger. Og har en som heter Martin, og en som heter Adrian, så vi kan ta og se den, som heter Mini Martin. Åh, det er Fexto Crossbow 2. Har jeg sett en sånn filmregissør inni meg, så ser jeg om alt det her er helt på trynet. Her er jo i første vinkel hvor Martin står liksom med den her armbolten og skal liksom skyte på Brede. Der er det selvfølgelig tatt i to klipp, og så skyten, og så står han jo der sånn da. Og det er sånn klart med skutter liksom. Skal vi se, nå dør legget da, har jeg fått enda flere. Oslo kommune, utdanningsetaten. Å fy flate. Da. Uh-oh, I'm in trouble. Ok, hva står det her nå? Søknad om læreplass i Oslo. Søker det til andre fylke. What? Utdanningsetaten har mottatt din søknad om læreplass i skoleverdenen. Søker det for Oslo på TV-søknad formidling til læreplass. Din søknad om læreplass i Oslo er derfor stoppet. Ok, du kan i midlertid selv søke direkte til godkjent til lærebedrifter. Hvem tilhører Oslo? Du tilhører ikke Oslo. Nei, no shit, sier du det. Ok, så her har jeg selvfølgelig fått et brev fra Oslo kommune, fra utdanningsetaten, for jeg skal jo flytte til Oslo neste år, og gå lærlingetiden min der på en restaurant, så det kan bli veldig spennende. Veldig mye, ikke veldig mye komplisert ord da, men det var en god del ting som jeg må lese meg litt nøyere opp på, som jeg skal ta og gjøre etterpå. Men ja, tilbake til denne videoen her, så står den og Brede står sånn her liksom, jeg er klar for mitt skutter. Tenk hvis jeg truffet den i øynene, for eksempel, skulle du hatt på noen briller og sånn, men du må få at det ser ekte ut. Men det er i hvert fall kjempeartig, så har den lydeffekten her, hvor det blir boom, den der, så det er jo kjempekult. Det var egentlig de tre filmene jeg har der. Jeg har også en tutorial som heter How to Make Potion i Minecraft 1.2.5. Dette er veldig lenge siden, men nå er jeg spent. Skal vi se, her har vi et Minecraft Potion Guide in Minecraft with Fredrik the Cool, og det er skrevet til med fail, og faktisk. For det første jeg brukte navnet mitt på Minecraft var faktisk Fredrik the Cool, så det er ganske artig.
Så jeg digger jo musikksmaken min da, allerede. What is love med Freddy etterhånd, Freddy Wattaway og sånn. Skikkelig, skikkelig kløvingsass. This is what we need, det er en Gunpowder, Spider-Man og Nedward. Ok, der da, det er en veldig greie til å trolle dette her. Tre enkle ting. Enkelt, kommer godt til saken med en gang. Tenk, når det er sånn lang introduksjon som hei, vi tar Fredrik og hatt ut du at når du trenger oppskrift og sånn. Her bare starter vi med en eneste gang, gjør vi kjempebra, ikke noe babbling eller sånt, bare en enkelt kort intro. Og så starter jeg, så jeg sikkert kuttet av, det her har jeg også hørt, vet du. Jeg har det. Sånn veldig, veldig enkel og kjapt tutorial på hvordan du lager potion. Så den her husker jeg at det er redigert da, det er helt sykt. Det er 6 år siden jeg husker jeg at det er redigert. Og da har du splash potion, og da har jeg sånn skrift opp her, tenker jeg. Dette kommer du til, den her husker jeg. Alt det her er jo redigert i Sony Vegas, og da når det er kun det liksom, for jeg hadde ikke Premiere Pro da. Skal vi se her nå, Minecraft TV-test. Ok, den er veldig spent på å se. Epic Sucks Guy må være med, vet du. Dette husker jeg veldig godt. Jeg ble ganske inspirert, faktisk, av en YouTuber. For han hadde en TV i Minecraft. Jeg bare tenkte sånn, oi shit, hvordan kan han få en TV i Minecraft? Det er jo helt sykt. Og så prøvde jeg det samme her da, bare en liten annen på en måte vri. Han beveget seg litt sånn frem og tilbake, men at selvfølgelig, dette er bare et helt vanlig bilde. Ja det. Så til og med TV-en er ikke, eller videoen er ikke, dekker ikke hele tiden engang. Det er for at jeg vet ikke hvordan du har kloppet, rett og slett. Så det er ganske artig. Jeg hadde også noen server-reviews av noen spawns. Her er en server som heter Dubwop og Bluestone. Vi kan ta og kjøpe Dubwop-spawns sin, som vi kalte den. Her da, nå kan dere se at det legger ekstremt masse her, og det her var den PC-en som jeg spiller på faktisk. Jeg har aldri hatt en bra PC som jeg kunne ha spilt på, eller spilt bra Minecraft på, for at det legger som bare F i barndommen min. Når jeg har kalt konfirmasjon, kjøpte meg en kjempebra PC som jeg bygde selv, og da legger jeg ingen spill, så det er kjempeærlig. Så egentlig så er det ganske nytt for meg egentlig, for jeg har spilt veldig mye på DS og telefonen der og sånt. Så om jeg må si at jeg digger tilbake i 2011-2012, så digger jeg musikksmaken hos, fy flate. Snakkes jeg bruker han. Dette er jo sykt. Jeg bare venter på droppet. Det er sånn droppet. Må skru på det dere. Det er sånn droppet. Droppet kjem. Shit. And it goes like this. Det er helt sykt altså. Fy flate, jeg føler vibesene inni hjertet mitt bare begynner å pumpe opp på hele pakka. Helt sykt. Kjempeartig. Det er utrolig artig å se på tilbake. På ting fra når jeg var yngre. Det er ekstremt artig. Jeg har ikke det så artig som det her akkurat nå, skal jeg si. Men det var veldig, veldig artig der tida altså. Her er det sånn som heter Bluestone sponsen. Det er Bluestone trailer, så jeg kan ta og se på den her. Den flere da, brusjen. Den flere da. Nei, fy flate. Den flere der. Kødde du. Fy flate, jeg husker den sangen her og sånn. Dette var favorittsangen min, faktisk, når jeg var yngre. Det heter The Amphilus Somebody New, faktisk. Det husker jeg så godt, jeg hørte den sikkert. Fy flate, jeg vet ikke hvor mye jeg hørte på den sangen her, ass. Men jeg bare husker at absolutt alle barndomsminnene, jeg bare strømmer på akkurat noen hundre måter. Jeg husker barndommen min, så jeg har gjort. Det er helt sykt. Utrolig, utrolig dårlig video. Men det er kjempeartig. Jeg hadde det veldig, veldig artig med det her da. Jeg husker ikke hvor jeg publiserte dem heller, men det er noe sånn da. Det har vel ikke så veldig mye å si. Og så har jeg en som heter Old. Har jeg en sånn her. Den her husker jeg ikke. Den er laget i 2000 og... Skal vi se, den er laget i 2009 den her. Ja, så det her er litt eldre. Ja, sant det. Sant den her husker jeg. Hello, guess who I am. Jeg var jo veldig... Oi. Jeg var jo veldig, veldig inspirert av Crafted Movie, som en gang var en av mine store forbilder. Rett og slett. Crafted Movie var en kanal som laget mye kortfilmer. Jeg var ekstremt flink på dem de drepte meg. Jeg var overhovedet ikke så flink, men jeg hadde kjempelyst til å bli så flink som dem på. Jeg hadde faktisk en kanal som hette også Pissed Movie, som jeg skulle da starte opp med litt sånn Minecraft kortfilmer. Altså, denne kanalen er faktisk her ennå, og har lagt ut en video. Jeg mener, ja, se her ja, jeg har faktisk lagt ut en video, Minecraft One Funny Way to Kill Your Friend. Skal vi se her nå. 4 måneder faktisk gå, 30 visninger på videoen, og den er publisert for 695 dager siden, 2015 den der. One Funny Way to Kill Your Friend, mens det er skikkelig sånn troll-musikk eller pakka. Og her har vi Smooth Sam Netflix, vet du. Veldig, veldig sånn Crafted Movie-inspirert, for å si det sånn. Dette husker jeg faktisk at jeg tok og laget selv. Jeg hadde lillebroren til PC-en min. Nei, jeg hadde lillebroren til PC-en min faktisk. Jeg hadde PC-en til lillebroren min.
hvor jeg gikk rundt med laptopen. Det skulle den legge ekstremt masse, og den her er jo ekstremt dårlig også. Skal vi se hva står der da. Do not enter, danger, do not enter, ok. Ja, husker jeg altså, husker jeg, stein godt. Hør jeg. Utrolig utrolig artig altså. Dette er jo rett og slett bare shit. Pigments der, ja. Og så står jeg på tuppen. Der er one funny way to kill your friend. Southwind, ja, selvfølgelig. Og jeg husker at det tok så lang tid å hugge dem med øks som et klippte. Ja, for hva er sjansen for at folk står sånn her da? Hva er sjansen da? Ja, Steven. Det tror jeg er altså alt. Det tror jeg er alt. Det er alt. Kjempeartig. Sånn her kanalen har jeg faktisk da. Jeg har lyst til å prøve å komme igang med en Norwegian guy who decided to do something fun in his life. His liv faktisk, and made this channel to improve his skills to you. What skills? Jeg liker litt den monologen med meg selv. General feedbacks are always appreciated. Ok, det er ganske grei. Så banderen var jeg faktisk utrolig fornøyd med. Det er faktisk skinnet her, og tror jeg faktisk jeg laget selv, hvis jeg ikke husker helt feil. Så, men den her banderen var jeg faktisk veldig, veldig imponert over. Det må jeg virkelig si. Det synes jeg var et veldig, veldig fedt banner. Og så har jeg jo selvfølgelig noen bilder som jeg kan ta og vise dere. Ja, der husker jeg. Dette er tilbake i 2013 da. Ja, det her. Hvor, det her var før Noobwork hadde 5000 abonnenter. Da husker jeg at jeg spilte på serveren min, kalt legendariske faktisk. Og her har du byggene som jeg har bygget. Dette startet var egentlig interessen min for å bygge, tenker jeg. Kommer her ved alle husene mine, veldig mye forskjellig, men jeg synes det var fryktelig fint da, laget de tingene der, skal du si. Fryktelig fint. Det er det Sumarius, for det skal jeg kjente ikke Sumarius da. Det er 5 år siden altså, det er veldig, veldig lenge. De her to hadde jeg laget, de var det som heter Quenty 95, 98 tror jeg. Nei, men ellers så hadde jeg laget alle sammen, huset her og hele pakket moderne huset og stallen og alt sammen. Jeg laget jo selvfølgelig min egen by, og her var det plotta som jeg laget, som spilleren kunne kjøpe en plass å bo da. Og det er faktisk alle som har faktisk kjøpt opp, så det er faktisk kjempeartig. Kjempekult at jeg gjorde faktisk, så jeg savner litt sånn tilbake til den tiden der, altså tilbake som ting var før egentlig. Alt det som er nytt nå, og som er moderne, og alt det så... Så komplisert alle sammen, altså. Men i alle fall, jeg vil si tusen hjertelig takk for at du så på videoen her. Hvis du likte Fredrik tilbake i 2011, så har jeg altså det stor pris på om du kunne legge igjen en tommel opp til gjerne, og kommentere, ta gjerne og abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det før. Så du har en fantastisk fin dag videre, og hvis du ønsker å se mer tilbake når jeg var yngre, så ta gjerne og slenge en tommel opp da. Husk det, altså gjør det. Så får du abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det. Så snakkes vi, da får du ha en fantastisk fin dag videre, så ses vi over i morgen med en ny video. Det gjør vi, ok? Ha det bra.